Når vinteren kommer og sesongen den slutt, det ingenting å gjøre for en Vålerenga av gud, nei. Da har Freddy de veldig mye fri, men alle andre på jobb, så det skikkelig kjedelig, ja. Når du kommer hit og kakker litt med meg, spiser frokost og smatter litt med meg. Kan du komme hit og kakke litt med meg? Det ingen som kan lage mat. Bli mer rastløs utover dagen. Ikke kult å være en person når man leker hard, nei. Huset tomt, jeg tror jeg stikker ut. Håper at jeg treffer på noen kompiser til slutt. Kan du komme og ta på jakke litt med meg? Ingen hjemme, bare katta mi og meg. Bare kom og ta på jakke litt med meg. Ikke være alene i dag. Kommer ut, men gata den tom. Alle sitter inn en dusj i godt oppvarma rom, ja. Kan du komme ut og akke litt med meg? Sette nytt for en bakke litt med meg. Kan du komme ut og akke litt med meg? Du kan få det enn om man to. Plutselig ser jeg en person. Freddy D startet konversasjon, ja. Vil du ha det kort og skratte litt med meg? Jeg kan til og med skrape litt for deg. Dra til Japan, drikke sake litt med meg. Jeg bare prøver å få meg en venn. Freddy D begynner å bli desperat. Så når jeg først har møtt en fyr, så tar jeg et godt tag. Hvorfor vil du ikke snakke litt med meg? Stikk og ta en kaffe, latte litt med meg. Hvorfor vil du ikke snakke litt med meg? Jeg er jo en trivelig fyr.